Vi er alle forskjellige, og det er fantastisk. Noen forskjeller er enkle å se, som for eksempel høyde, hårstil, øynefarge og så videre. Andre forskjeller kan ikke ses, som våres favorittmat, ting vi frykter, eller spesielle ferdigheter. Det mest interessante er at måten vi ser verden på også er forskjellig. For eksempel, hva ser du i denne tegningen? Folk flest ser en arn. Men noen av dere så kanskje en kanin? Uansett hva du så, så er det korrekt. Dette er bare en luretegning som viser deg at alle hjerner virker på forskjellige måter. Hjernen er som datamaskinen til kroppen din. Den virker forskjellig for oss alle, og den kontrollerer hvordan du lærer, og det er derfor vi alle er gode til forskjellige ting. Hvordan du føler, som er grunnen til at vi alle føler forskjellige følelser. Og hvordan du kommuniserer. Noen gang er hjernen koblet på en sånn måte at den påvirker sansene, og hvordan vi opplever og leser situasjoner og samspill. Dette er det vi kjenner som autisme. Mange folk har autisme, så det er ganske sannsynlig at du allerede kjenner noen med autisme. Og nettopp derfor er det kjekt å kunne litt om autisme. Den spesielle oppkoblingen inni en autistisk hjerne kan noen gang gjøre at personen er flink til å gjøre ting vi kanskje synes er vanskelig. Sånn som matematikk, tegning eller musikk. Den kan også gjøre det motsatte. Og aktiviteter vi synes er ganske enkel, kan være utrolig vanskelig for dem. Som for eksempel å skaffe seg venner. Sansene sender hele tiden informasjon til hjernen din. Om omgivelsene dine og andre folk. Men når en person sin hjerne og sansene ikke kommuniserer så bra, så kan hjernen fort bli overveldet og forvirret. Og det påvirker hvordan de ser verden. Se for deg at du går en tur langs en vei. Så det her er hvordan en autistisk hjerne kan oppleve den samme turen. Skummelt, ikke sant? Dessverre er det mange tilfeller der personen ikke klarer å si fra hvordan de føler det. Så selv om det foregår et kaos i hodet deres, kan det virke som om de er helt ok på utsida, men likevel ut av stand til å spørre om hjelp. Vi utvikler alle våre egne måter å roe oss ned på, i ukomfortable situasjoner. Vi kan kanskje kikke unna, klemme tak i oss selv, bite negler, fikle, bite leppa, og så videre. På samme måte vil autistiske personer utvikle sine måter for å hjelpe dem med å takle de her intense øyeblikkene. De tingene her kan kanskje virke rar, men det er bare deres måte å roe seg ned på. Og når det skjer, så betyr det at de har det litt vanskelig. Det du bør gjøre, er å ikke gjøre det vanskelig for dem ved å for eksempel være vrang, eller ignorere dem, eller å mobbe dem. Husk at bare fordi en PlayStation ikke kan lese et Xbox-spill, så betyr det ikke at den er ødelagt. Folk med autisme trenger venner som er villige til å ta seg tid til å bli kjent med dem. God kommunikasjon og massevis av tålmodighet er noe vi alle vil tjene godt på. Folk med autisme er ikke syk eller ødelagt. De har rett og slett bare et unikt syn på verden. Og med litt støtte fra gode venner, så kan de kanskje ha muligheten til å dele akkurat det synet med oss. Autisme kan få utrolige ting til å skje.